Endelig har det nye orangutanganlegget åpnet. Rolf Arne, hva er nytt her? Her er det veldig mye nytt, men først og fremst er det kanskje det store huset her, som er dobbelt så stort som det gamle orangutanghuset. Og det har mange ting som gjør, som legger til rette for dyrene. Så knytter vi det sammen med flere uteområder, og får egentlig et mye bedre anlegg enn det vi hadde før. Nå kan man komme inn i hele anlegget, gå nesten mellom dyrene. Hvordan har orangutangene reagert? Ja, når vi åpnet opp på huset her, til første dagen vi åpnet opp, så kom Mathu veldig fort bort. Og så var han jo litt sånn, var litt skeptisk først, men veldig nysgjerrig. Men han var helt bort til luka med en gang, kikket inn, og så var han inne i huset og måtte utforske og sjekke ut og alt. Og så ville han jo ikke gå sin vei, da var han bare der inne og koset seg skikkelig. Og så litt etterpå så kom Noni og med den lille ungen også, Durian. Og de kom også inn, og da flytta de egentlig bare inn. De ville ikke gå derfra, så de liker den plassen veldig godt. Hvor mange orangutanger har dyreparken egentlig? Nå har vi fire. Tre som bor her, og så er det han eldste sønnen, Louis. Han er blitt så gammel nå at han må bo for seg selv. Han får ikke lov av pappaen å bo sammen med han og Noni lenger. Jeg har hørt at orangutangene er utrydningstrua, stemmer det? Ja, det stemmer. Det er veldig, veldig trist den situasjonen som er i naturen for orangutanger. De blir stadig færre og færre av dem, og de er nå kritisk trua, som er det mest alvorlige graden av trusselen. Som betyr at hvis ikke noe forandres i naturen, så kan de forsvinne i løpet av kanskje de nærmeste tiårene. Så det er ganske kritisk for orangutanger i naturen. Hva har vært det viktigste å tenke på når det nye orangutanganlegget ble bygget? Ja, det er mange ting å tenke på med orangutanger. De er så komplekse dyr og veldig intelligente og veldig sterke. Men en av de viktigste tingene her er å få god plass. At de har nok plass inne til å boltre seg på. Og at vi kan gjøre det fleksibelt, sånn at vi kan forandre ting for dem. Fordi de ønsker å ha at det skjer nye ting, og at de får litt for forandring. Også at det er lyst og trivelig, og masse å klatre i, og ting å utfordre seg på. Også må det være sikkert også for dyrepasserne å jobbe der, så alt må være veldig kraftig. De er supersterke, så de kan skru opp skruer og bøye bolter og alt sånt også. Så alt må være veldig stor dimensjon, så vi må tenke mye sikkerhet også. Men først og fremst for dyrene så er det dette med å ha fleksibilitet. Det ene er at vi kan aktivisere dem, så de kan gjøre de nye ting som de kan holde på med og ha det moro. Der har vi lagt til rette for at vi hele tiden kan lett sette inn et nytt tre, for eksempel, eller vi kan gjøre de nye kvister, eller vi kan gi de ting å utfordre seg på, eller prøve å løse oppgaver. Og så er det også dette med at noen ganger kan kanskje noen ha lyst til å være litt for seg selv, så kan hun det. Så nå har vi plass til det at hun kan få velge selv hvis hun vil gå litt vekk fra Mathu, hvis han blir litt intens noen ganger. Så det er mange sånne hensyn vi har sett på hva orangutanger liker og ønsker å ha i der de bor. Så har vi prøvd å tilpasse det sånn at vi kan gi dem alt det de trenger egentlig, og det de ønsker. Så fantastisk! Er det plass til flere dyr i dette anlegget? Ja, dette anlegget har vi mye bedre kapasitet enn det vi hadde. Så her har vi plass til flere orangutanger, men også flere arter. Så det kommer vi til å komme tilbake med, og kanskje kommer det noe nytt og spennende ganske snart. Husk å ta turen innom det nye orangutanganlegget, og kom tettere på orangutangene enn noen gang før. Du finner det her i Asia, i dyreparken.